Nu blir det hårdrock. Da har Thomas Næråsen gleden av å ønske velkommen til den første julespesialen av Forsvingende. Det blir i hvert fall delvis julespesial i dag, i hvert fall for de aller fleste. For i dag så skal jeg virkelig ta fatt på julemusikken for fullt her i Forsvingende, fra både Norge, Sverige og Danmark. Skal vi se, det blir vel bare norsk og svensk julemusikk, blir det i dag. Det blir ikke noen norske julesanger, det blir en norsk låt, men det er ingen julesang. Så det blir veldig mye jul og veldig mye svensk og dansk altså. Og for dere som lytter til Radio Toten, så skal dere også få høre et innslag om om tre danseklubber rundt Mjøsa som skal kjøre på for fullt med nye kurs igjen på nyåret og utover vinteren og våren. Og det skal vi prate litt med en dame om som heter Heidi Brenden, som kommer i studiet ikke så lenge. Det gjelder kun lytterne av Radio Toten. Dere andre skal få litt annen god julemusikk imens. Det blir også en platenyhet. Det er også juleplate. Kommer fra Danmark. Klaus og Servants. De er ute med ny juleplate. De har vært ute med juleplate tidligere også, men nå er det et helt nytt julealbum på gang fra Klaus og Servants. Men først i dag så skal vi ønske det kunne være jul hele tiden, alltid på å si. Det er i hvert fall en låt som heter I Wish It Could Be Christmas. Og det var det opprinnelig 70-tallsbandet Wizard som gjorde det i sin tid. Men her er den i en oppgradert eller oppdatert versjon anno 2019 med det skånske bandet Pericles. When the snowman brings the snow, well, he just might like to know.
Det var Pericles med Wizard, låten. Wizard var et gammelt band som drev på 70-tallet. I Wish It Could Be Christmas, het denne låten her. Og Pericles, de ute med en firespors julesingel I disse dager, så vi skal ta med et spor til fra den platen I samme slengen. Og dette en nyskrevet låt som Lars Lunkan Lundgren I bandet har skrevet. Og her har han laget en skikkelig heftig uptempo partylåt som inneholder utallige korte strofer fra diverse kjente svenske julesanger. Sanger, så for deg som bevandret inn svensk julmusikk, så det bare å lytte og telle hvor mange låter som representert I denne låten her. Låten, den heter Äntligen så det jul. Når det mørkt og midnatt råder, og det tyst I alla hus, då ligger alla sött och sover, släktar är och alla ljus. När alla gubbar slår I glasen, med mycket möda och besvär, ja då kan du vara riktigt säker på att ljus. Äntligen så det jul, det var en av de fire sporene på den nye jule-EP-en til skånske Pericles, og den eneste nyskrevne melodien så vidt meg bekjent. Jeg tror muligens en nyskrevet låt til også, som ligger med som et bonusspor, men den skal vi la ligge en stund til, holdt jeg på å si. Den må nok I hvert fall ligge over til neste jul igjen, og det må også det tredje sporet på plata. Den rekker heller ikke å ta med meg nå I år, så den får vente til jula 2020. Nok om det, nå skal vi ha mer svensk julemusikk som kommet nå I år. Vi skal til bandet Blender som har Maria Persson som vokalist. De synger Låt julen komma. Utanför fönstret målas gatan vit av dansande små flingor som har hittat hit. Vinterkvällen knistrar, barnen springer ut. Känslan kom till slut. Jag sätter mig en stund och bara andas. Nu kan julefriden flytta in. Så låt julen
som när vi var små. Alla dofter samlas i vårt hus. Jag ler åt alla minnen som växer inuti, som julen väckt till liv. Jag sätter mig en stund och är så tacksam för alla som jag haft och som jag har. Så låt julen var Blender, låt julen komma. Nå har det snart så totninga skal få høre på et innslag hos danseklubbene rundt Mjøsa, som skal holde kurs i både swing og line dance og vestkantsving på nyåret. Det skal totninga få nyte av få høre på i noen minutter, og så skal vi andre høre litt annen god julemusikk, men nå kommer en låt som felles for alle sammen. Den kommer fra Titanics, svensk danseband det også, av den litt mer moderne stilen. Vi skal høre Titanic og deres julelåt som heter Snøfall. Sitter fast på et fullsatt tåg. Kaffet är slut men det går ändå. Minns vår natt, ditt leende. Och jag längtar, jag är på väg. Känner värmen i min själ. Kyssarna du gav finns kvar hos mig. Hör på nog, jag måste hem. In till stan. Snöfall faller ner över stan. Som ljusen vita stjärnor i ett hav. Faller ner för bara dig och mig.
Ja, nå har jeg fått besøk til en dame som har vært med før, Heidi Brenden, som representerer i hvert fall tre danseklubber rundt Mjøsa, både på Gjøvik, Lillehammer og Hamar. Og nå skal vi prate litt om dansekurs og litt sånne forskjellige ting som skjer i Røsliese klubbe her nå på nyåret i 2020. Og Heidi Brenden, du sitter med en lang liste. Skal vi starte med det som skjer i januar, kanskje? Litt sånn kursvirksomhet. Det vel swing og line dance, det jo første omgang vi skal prate om i dag. Jo, det stemmer. Både dans og moro på Hamar og Gjøvik Danseklubb og Western Kickers på Lillehammer. De kjører kurs stort sett både i line dance og forskjellige svingstilarter. Dans og moro holder til midt i Hamar sentrum på Eier ungdomsskole og tilbyr kurs i line dance fortrinnsvis. Vi skal også ha et gratis kurs i West Coast Swing 25. og 26. januar. Og det er veldig spennende, for det er et tilbud vi gir for å fremme West Coast Swingen, og vi ønsker at mange flere får en innføring i hva West Coast Swing egentlig er. Det er en fantastisk swingstilart. Litt fremmed for folk flest kanskje, men veldig ordentlig å danse. Kjempeordentlig å danse, og fortsatt ganske fremmed. Det er en stilart som vi kan danse til veldig mye moderne musikk. Ikke nødvendigvis danseband. Jeg skjønner, men dette som skjer til kursvirksomhet, det starter opp ganske fort over nyår alt sammen, altså for alle tre klubber. Ja da, vi starter opp i medio januar. Og i tillegg så har vi jo utover våren så vil det jo starte opp nye kurs. Det cirka 5-6 uker med kurs før vi har nye oppstart igjen. Og som vanlig så arrangerer alle tre klubber i samarbeid Mjøsa Line Dance Festival, som er på Herredshuset på Biri første helgen i mai. Og der blir det kurs både i folkesving, som er en fin sving som til å danse til blant annet danseband og countrymusikk. Kjempefin sving. Og hele lørdagen blir det da line dance kurs som vanlig. Både for helt nybegynnere og litt lett øvet. Dette er i mai, men det kanskje lurt å melde seg på litt før hvis den skal være med? Nei, det er ingen påmeldingsfrist. Det blir lagt ut, alle klubber legger ut de forskjellige arrangementene på sider som vi har på Facebook. Så det er bare å søke opp Dans og Moro, og du kan søke opp Gjøvik Danseklubb og Western Kickers Line Dancers. Og der finner du all den informasjonen du måtte ønske deg. Det skjer i mai, men du kan egentlig danse sammenhengende fra januar og frem til sommeren egentlig, hvis du vil det, på forskjellige typer kurs. Ja da, hvis du ønsker det, så kan du både reise til Gjøvik Danseklubb på mandager, og på tirsdager så er det line dance på Lillehammer, og på onsdager så har vi kurs på Hamar. Og dans da, det er jo som de som har danset mye, de vet at det er god til rim, og det er sosialt, og det er mye bra musikk. Og hos alle klubbene så er det lav terskel, og det er masse humor og sosialt, og du skaper mye nye vennskap. Og så tar jeg på deg litt sånn enkelte arrangement, litt sånn småkursing, du nevnte brudevals, du nevnte utrykkingslag og sånne litt sånn spesialoppdrag som jeg tar på deg innimellom. Ja, det er sånne oppdrag som alle klubber også tar på seg. Hvis det er noen som ønsker å ha mer intime kurs, men når det gjelder sving, så kan vi ta på oss helge-workshop, og det kan vi også gjøre med line dance, og vi tar også på oss instruere brudevals, hvis det folk vil gifte seg. Ja, jeg skjønner sikkert noen som gifter seg i løpet av året, og det gjelder uansett om du befinner deg rundt Mjøsa. Enten på Toten, eller Gjøvik, eller Lillehammer, eller Hamar, eller hvor som helst, så kan du få hjelp av det, kulte på å si. Ja da, og vi kan godt reise lenger enn det også. Så, ja, det høres veldig bra ut. Og har du fått sagt det beste du vil nå, Heidi, om det som skal skje? Er det noe vi har utelatt her som bør være med?
Nei, nå tror jeg faktisk vi kom i mål, ja. Det her blir nok en veldig bra vår. Da du klar for å svinge deg og lære opp folk regner med. Så jeg håper folk får lyst til å danse litt og kanskje bli med på noen kurs. Og alt dette her det finnes for på Facebook. Er det bare å søke opp en og en klubb der? Ja, det stemmer. Der, alt ligger ute på Facebook. Dans og moro på Hamar, Gjøvik danseklubb på Gjøvik og Western Kickers Landdansers på Lillehammer, har jeg sagt riktig nå? Det stemmer helt. Da får du lykke til, Heide. Takk for at du kom og pratet litt om dette i dag. Og tusen takk for at jeg fikk komme. Nå det tid for et rock'n'roll. Kom, bli med og sving deg. Det holdes kurs, og vi svinger alle jo. Nå det tid for et rock'n'roll. Kom, bli med og sving deg. Ta med deg dama di, og vis at du ting på rock. Vi så i vår avis at det var kurs i sving og rock. Ett riktigt ställ du vi har väntat på. Med gott skålert och folk från sör som har kört kurs från förr. Vi mält oss på och spör om vi var spel. Då det tid för ett rock'n'roll. Kom bli med och sving där. Det hålles kurs och vi svingar allihop. Då det tid för ett rock'n'roll. Kom bli med och sving där. Ta med dig damar din och visa att du tänk på rock. Det holdes kurs, og vi svinger alle jo. Nå det tid for et rock'n'roll. Kom, bli med og sving deg. Ta med deg dama di, og vi satt du med. Og det var sangen Kom bli med og sving deg med trønderbandet Swingers her i Forsvingende. En låt de spilte inn på 90-tallet. Nå skal vi til en kar som for en tid tilbake var en vokalisten i bandet Donnes. Han var bare en kort periode innom bandet. Han var vel nærmest som en vikar å regne da Donne Laitila begynte å slite litt med stemmen. Han har slitet vel litt med stemmen fortsatt, Donne, men de har fått en annen vokalist nå som heter Andy Ekenmo, som blitt hovedvokalist i Donnes de siste par årene, er det vel. Mannen jeg skal over til nå, han heter Martin Nilsson, jeg som husker Donnes for litt for noen år siden, husker at Martin Nilsson han sang en del av låtene til Donnes da de var ute på dans, og Martin Nilsson han er egentlig en veldig dyktig country-sanger, han ga ut en country-plate allerede ganske tidlig på 2000-tallet. Nå skal Martin Nilsson synge en julesang som har kommet i år, som heter Hva skulle julen være? Hej och ringer bara för att säga jag tror att julen kan bli sen. För här är många fler som precis som jag vill komma med på nästa plan. Jag tror inte att jag hinner fram förrän släkten hunnit gå. Men jul för mig är kärleken och att komma hem igen. Vad skulle julen vara om inte du och jag fick tid att umgås med varann? Tomten och alla hans renar, de har redan varit här.
I den tysta stilla natten så faller snön till slut. Under en mistelgren i brasans sken får du julens första kyss. När jag kommer hem och maten blivit kall och glöggen tagit slut, men ljusen de brinner i granen och du är faktiskt vaken än. Låt oss öppna våra klappar, den som väntar på något gott. Men jul för mig är kärleken och att komma hem igen. Vad skulle julen vara om inte du och jag fick tid att umgås med varann? Tomten och alla hans renar, de har redan varit här. I den tysta stilla natten så faller snön till slut. Under en mistelgren i brasans sken når du julens första kyss. Julen var om inte du och jag fick tid att umgås med varann. Tomten och alla hans renar, de har redan varit här. I den tysta stilla natten så faller snön till slut. Under en mistelgren i brasans sken får du julens första kyss. Under en mistelgren i brasans sken når du julens första kyss. Ja, da takker vi Martin Nilsson som sang «Hva skulle julen være?». Nå blir det en liten pause. Nå jeg tilbake, da skal jeg gå løs på ukas platenyhet, og da blir det musikk fra den nye juleplata til det danske bandet Claus og Servant. Er den slutt nå, eller? Her i Forsvingende kan du også bidra med plateønsker til programmene. Dette gjør du enten ved å sende en sms med kodord Thomas til 2030, eller du sender en e-post til forsvingende med W, forsvingende krøllalfa online.no. SMS-en koster 5 kroner per melding. E-posten er gratis. Jeg gjentar Thomas til 2030. E-post til forsvingende krøllalfa online.no. Her i Forsvingende har jeg også min egen hjemmeside, hvor du kan lese om dansemusikk fra hele Norden. Den finner du på forsvingende.com, også der med W. Forsvingende.com, der finner du platanmeldelser, nyhetsmeldinger, spillelister fra radioprogrammene. I tillegg til at du også legger ut programmene via YouTube i sin helhet. Forsvingende.com, det min hjemmeside. Claus og Servants er et gammelt godt dansk danseband, skråstrek popband. Det er Claus Strandholm som er vokalisten i Claus og Servants, og de har vært ute med en juleplate for en del år siden, som jeg har spilt for mange år siden her i Forsvingende. Nå har de igjen vært i studio og laget julemusikk, og deres nye juleplate skal bli presentert her i Forsvingende de nærmeste minuttene. Og du skal høre tre av mine favorittlåter fra denne juleplata. Og første låt vi skal høre, den tar oss med til juleball i Nisseland. Sikke mange klokken slår, 13 slag, tiden går. Gæt en gang, min lille ven, hvor vi nu skal hen. Til julebal i Nisseland. Åh, med banden, så suser vi afsted. Nej, vent nu lidt, du
sjove lille nissemand. Elefanten, den må gerne have med på alle veje. Strømmer den glade nisseflok. Jeg tror at jeg drømmer, nej det er rigtigt nok. I nat skal vi til jule, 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 julebal. Der er gilde i nissekongens hal. Her er risen grød fra bad. Bare spis dejlig mad. Tag en smørklat på din ske. Drys med julesne. Til julebal, til julebal i nisseland. I du milde, nu danser de ballet. Jeg laver spjæt, så godt som nogen nisse kan. Hvis jeg ville, så fløj jeg lige så let. Vi danser hele natten og laver hul om hej. Vi blæser på katten, så render den sin vej. Spil op musik til jule, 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 mink. Nissehuen, den passer på en prik. Der er nogen, som ikke vil tro, at der er nisser til. Hør, hvad jeg fortæller dem, når jeg kommer hjem. I nat var jeg til julebal i Nisseland. Åh, vi lavede en masse nisseskæg. Der er så flot i Kongens Slot i Nisseland. Jeg har travet en mil fra væk til væk. De bedste venner har jeg blandt de små nissemænd. I morgen, så tager jeg måske afsted igen. Til julebal, til jule, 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 julebal. Der er gilde i nissekongens hal. Der er gilde i nissekongens hal. Det var første smakebit fra juleplata til Klaus og Servants i denne sendinga til juleball i Nisseland. Den nye juleplata til Klaus og Servants, den er produsert og arrangert av Klaus Strandholm selv, og innspilt i Keysound Studio nede i Danmark. Plata inneholder 14 låter, vi har mye kjente spor her, også for oss nordmenn. Vi finner Last Christmas, Bjelleklang, Jeg så julemannen kysse mor, Rocking Around the Christmas Tree, Blue Christmas, Bella Notte og Feliz Navidad, for å nevne noen. Klaus og Servants, de skal synge mer julemusikk her i Forsvingende. Nå tar vi med en låt som heter Skal vi klippe våre julehjerter sammen? Og her har Klaus og Servants også med seg den danske sangerinna Dorte Kollo på duett. Nå begynner julen jo at banke på. Vi setter hanke på og klipper julehjerter. La oss ta til barnetroens drøm. Hvis du drømme kan, så vil jeg viske, når vi er der. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? I en præstegård med rigtig julesne. Jeg kan tydeligt høre længe hundens glammen, mens de glade sproge flyr om julen ned. Og hvis blot du er vaks med lidt lim og en saks, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Jeg vil tro, at de bliver bedst, når man er to. Det er vældig sjovt at klippe julestas og købe juleknæs for sine sparepenge. Og når mor skal til at koge risengrød og brygge nissemjød, så visker alle piger og drenge, skal vi klippe vores julehjerter sammen? I en præstegård med rigtig julesne. Jeg kan tydeligt høre længe hundens glammen, mens de glade spure flyr om julen ned. Og hvis blot du er vaks med lidt lim og en saks, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen?
tro at de bliver bedst når man er to. Når man er to. Når man er to. Her var Klaus og Servants forsterket med Dorte Kollo. Dette her, det var sangen Skal vi klippe våre julehjerter sammen, som en dansk original julelåt. Vi skal kaste terning for denne juleplata. Det som sagt mye kjente låter her, og så det noen litt mindre kjente innimellom for oss nordmenn i hvert fall. Men jeg vil si at over halvparten av låtene ganske velkjente juleslagere i hele Norden, får jeg vel si. Det internasjonale hits fra USA. Det ja, Feliz Navidad, spansk julesang. Vi har sang som Søren Banemus, så det en figur som ofte forbindes med jula nede i Danmark. Hvis jeg kaster terninger, jeg synes plata har mye fine låter. Mange av dem har jo vi hørt tusenvis av ganger før, og gjort de utallige versjoner. Klaus Strandholm, de har gode versjoner av låtene de også, og på terningen så synes jeg vi skal gi en firer til denne plata. Det ikke noe sånn veldig sånn ekstraordinært med denne skiva her, men det koselig, fengende julemusikk, og mye av det dansbart også. Så jeg gir en fire på terningen, ja. Og det får det bli for Klaus & Servants i dag. Vi skal ta med en låt til ifra denne plata, og da kommer en liten julehilsen ifra bandet selv. Den heter God jul fra Servants og Santa Claus. Og med det så kan jeg bare fortelle at det kommer en anmeldelse på forsvingende.com av plata om noen få dager, hvis du vil lese mer om det hele der inne. Da slipper til siste låt med Klaus & Servants for i dag. Jeg tvivlet på den røde kane fetter. I årvis var gaven kun en sweater. Men så en streng og frossen vinter kom han med en rød lakeret fætter. Derfor jeg vild med julemanden, og juletegne filmer marcipanen, og julesange gerne bliver tusind, lige forklæde jul til banjomusen. Ja, vi elsker jul på gammeldags, med skillemadink og Mickey Mouse, og ønsker god jul fra Servants og Santa Claus. Er vi nok lidt tunge, men lytter glade gerne til de unge. Fede ting er blevet top nice, snipboldkamp er slås ice. Vi har ikke moderne rim i skægget, kun lidt ekstra luft i vinterdækket. Græn og pakkeleje i lange baner, og andre steg er gode julevaner. Ja, vi elsker jul på gammeldags, med skillemadink og Mickey Mouse, og ønsker god jul fra Servants og Santa Claus. Og vinterstorm kan piske ind mod strand, holm og kyst, men i mit julehjerte er der altid varmt og lys. Det var God jul fra Servants og Santa Claus, det fra Klaus & Servants sin nye juleplate, som tildelt en firer på terningen her i Forsvingende i dag. Veldig fin og ålreit plate å høre på, men det altså ikke noe sånn veldig ekstraordinært over det. Det kjente kjære julesanger som vi har hørt mange ganger før, og så det noen få låter innimellom som kanskje nye bekjentskaper, i hvert fall for mange oss nordmenn da.
Nå skal vi ha svensk julemusikk igjen. Nå skal vi til Värmland og til Pia Pilgrens, som kommer fra Åmotfors, og som har levert en skikkelig røkare av en julelåt I år, med skikkelig rocka og upptempo, rytm og takt, nærmest litt rockabilly-aktig, spør du meg. Og det en låt som både gir deg dansefot og som oser av glede og humør. Låten skrevet av Magnus Ekvall og Lennart Dahlberg. Det Pia Pilgren som vokalist. Nu julen her. Julen her, ja det vinter. Ønskelistan har du skickat den. Det snø og skidorna de flyter. Pia Pilgrens og nu julen her. Striplers, de har også de har reutgitt en julelåt I år som har vært ute tidligere men som for første gang utgitt digitalt det vel det som riktig å si her Striplers, sin julelåt som har kommet I år altså, den heter Det jul og den skal vi høre på som nest siste låt I dag Stora flingor faller sakta ner från skyn rasan värme sjö I varje hus Barn I stor förväntan Kommer tomten snart Till oss för vi har tänt varenda ljus det jul Varje stjärna lyser klar Och snart kommer tomten snäll och rar Så vackert granen hotar där För imorgon den stora dagen här det jul Alla stjärnor lyser klarare För varje gång jag tittar ut Önskan om paket
stillhet doft av stearin. Nu är väntan slut som varit lång. Vi kan känna glädje, stämningen är här. Då njuter vi av julens vackra sång. Det är jul, det är jul. Varje stjärna lyser klar. Och snart kommer tomten snäll och rar. Se så vackert granen pyntar här. För imorgon är den stora dagen här. Och skänker julefrid åt oss. Då har vi kommit till vägs ände av denna julesändning av Fra Svensktopp. Nej, inte Fra Svensktopp, det rockar roll, men av Försvingande. Och det blir mer jul nästa vecka, för vi är lika för nästa vecka. Då är jag tillbaka med nog ett juleprogram, og da blir det julemusikk av forskjellige slag da også. Mye nytt som jeg har fått tilsendt nå i førjulstida. Det har kommet veldig mye ny musikk nå før jul i år innen denne sjangeren jeg driver og spiller for er Forsvingende. Så jeg har fylt opp sendingene mine fullstendig, og enda er det noen låter jeg ikke har fått plass til i år som må ligge over til neste år. Nå skal vi avrunde med en veldig vakker ballade som jeg alltid har vært glad i. Den også fra denne Disney-kavalkaden til eller denne julekavalkaden til Disney da, som blir sendt både på norsk og svensk TV på julaften. Og Mona G, Mona Gustafsson, hun gjorde jo også en låt fra den kavalkaden i fjor. Da gjorde hun Bella Notte. I dag har hun gjort avslutningslåten som Timmy Gresshoppe synger på slutten av kavalkaden hvert år, nemlig When You Wish Upon a Star, eller Ser du stjernene i det blå, som det heter på svensk. Og det på svensk Mona G gjør denne vakre balladen som jeg veldig glad i. Hun gjør sangen i en slags blanding av country og jazzstil, veldig myk og i ørefallende tolkning, og den har også dansbarheten med seg, så her kan du mer enn gjerne ta noen takter med din kjære på stuegolvet mens du venter på ribbe eller juleskinka på julaften. Mona synger som vanlig med sin ømme, litt småsåre, og ikke minst veldig personlige, troverdige og følsomme stemmeprakt, som i alle år har vært Mona sitt varemerke. Så en veldig vakker avslutning på sendingen i dag, ser du stjernene i det blå. Med det så takker jeg for meg, Thomas Nehr, også mitt navn. Jeg tilbake neste uke som sagt med mer god julemusikk, så jeg håper vi høres igjen da, men uansett så vil jeg benytte anledningen til å ønske dere alle en riktig god og fredfull jul. Ser du stjernan i det blå, alt du ønsker kan du få, om ditt hjerte har begjert vad du har kört. Men han har en sällsam makt, och när du din önskan sagt från en silverstråle klar, du får ditt svar. Ödets spel kan vackra gåvor ge åt alla de som tror på himlens stjärnor. Binder du en önskekrans får du allt vad vackrast fanns. Färdens klara glans.
vackra gåvor ge åt alla de som tror på himlens stjärnor. Binder du en önskekrans får du allt vad vackrast för.